det er noen av oss som holder ut. Og det synes jeg veldig hyggelig å se. Det rart hvor fort et par dager går. Selv om det har vært veldig mye program i år. Og vi har jo vært godt til sett, og det er vi veldig glad for. Og det at det sitter såpass mange her nå i kveld også, det synes jeg også er veldig hyggelig. Og vi skal nå ta imot noen flere gjester fra Riga. De har vært her i byen siden fredag. Det er da de får en direkteflyg, og så går det ikke noen direkteflyg tilbake til i morgen. Så de fikk et litt ekstra opphold. Men det er vi veldig glad for, å kunne ha de som gjester her. Så jeg håper dere får glede av å høre på koret. Shofar, vær så god. Когда-то в начале нашего, когда хор был создан, мы поехали в один город, где до войны жило очень много евреев. А сейчас практически там уже никого нет. Когда мы собрались как хор, то рейсли мы в один город, который был перед войной очень befolket av jødene. Og i dag så var det ingen, men da sto vi der som et shofar og proklamerte en ny bindelse. I pred našem vystupljenjem objavili, što через много лет в нашем городе опять зазвучит еврейский язык. Og jeg er veldig glad at vi kan også være med og gjenoppleve det jødiske språket. И мы стараемся, чтобы этот еврейский звучал, язык звучал как можно чаще. Og så jiddisch tenker jeg på. Og det det vi gjør. Первая песня мы будем петь на иврите. И первая песня называется «Авейну шалом алейхим». Første sangen synger vi på hebraisk, og sangen heter «Шалом алейхим». Мы несем вам. Vi gir dere fred. Thank you.
Sangen heter «Vi gjør det for deg».
Og deg, det et land hvor du bor. Vi arbeider, vi hviler, vi går rundt, og vi vil bygge vårt land. Oh,
Publikus Soloveig. Nå skal vi synge en sang som heter Vår fugl. Соловей поет о любви, а моя душа и мое будущее в твоих руках. Som synger om kjærlighet, framtiden og min sjel i min elskedes hender. И песня будет исполняться на латине. Og vi skal synge den på en, sånt, en av de språkene som jødene bruker på latino. Oh,
печальная песня, которая называется «Доскелл, теленок». Nå skal vi synge en sang som litt trist, og sangen heter en Donna Donna. Теленок лежит на телеге, и его везут на базар, а в небе летает птичка. En ung kalv som ligger på en kjære og kjøres bort til markets plass, ligger der og kikker opp mot himmelen, og en liten fugl som bare svever der, og den kalven liksom ser opp på den. Теленок ревет, а крестьянин говорит, если бы ты был птичка, ты мог летать свободно в небе, но у каждого своя участь. Og kalven, han på en måte kommer med sånne lyder, og så liksom, sånne kul-lyder. Og så snakker han bonden til ham. Han sier, du, vet du hva, du er en liten kalv, og jeg skal sende deg. Hvis du skulle vært full, så kunne du bare fly bort din vei, men du er en liten kalv, så det er din skjebne. Alle har sin skjebne.
русском языке. Но скажи, сиди, я сам по-русски. Какой бы ты ни был мудрец, но у нашего рэба все-таки может получиться. Uansett hvor klok du når du kommer inn til vår underbygning, skal du lære noe nytt. Ты придумал поезд, а рэба никуда и не едет, если только подъедет к соседу. Selv om du så flink at du kan lage du har fant opp tog, så rebe han tar ikke tog, han bare går til naboen sin. Но главное, о чем он думает, это чем его накормит. А om man kan bygge tog eller andre ting, det viktigste i livet er visdom og mat. Die Meister hält sich um.